Denne søndagen har vi lysmesse i Atrå kyrkje. Konfirmantene blir presentert og får sine bibler. Det er også aktivt med i gudstjenester. Det er andre søndag i advent, og vi tenner to lys. Tenn lys, et lys skal brenne. Himmelstjerne, der vi og alle bor. Må alle dele håpet, så gode ting kan skje. Må jord og himmel møtes, et lys er tent for. Prekentekster i lysmessa er hentet fra Johannes evangeliet kapittel 8. Igjen taler Jesus til folket og sa, «Jeg er lyset i verden. Den som følger meg skal ikke vandre i mørket, men ha livsens lys.» Kristus er verdens lys. Lys og mørke kjenner vi fra naturen, men det er også bildet vi bruker i dagliglivet. Det mørke skyer på horisonten billetter på vanskelige tider. Det er noe som ikke tåler dagens lys, er billetter på saker og ting som ikke er rett og greit. Det kan være forhold i samfunnslivet, i arbeidslivet, i familien eller hos enkeltpersoner. Mørke og tunge tanker henger sammen i et ordpar som vi kjenner godt alle som en, noen mer enn andre. Gud har tent et lys i verden. Snart er det jul, og vi skal igjen få feire at Jesus Kristus kom til verden for å gi oss lys og håp. Vi lever i en verden med usikkerhet, bekymring, tunge tider. Kristus lyser opp vårt mørke med sitt lys. Hans ord vil lyse for oss når det er vanskelig. Vi er takknemlige for alle som spreier lys og varme, alle som gir trøst og håp i livet. Vi ber om at Gud vil sende sitt lys til ensomme, redde og syke, at Guds lys må nå inn til alle, at Guds fred må senke seg der det er frykt og uro, at rett og rettferd må vinne over urett og løgn, og at tilgjeving og oppreising og håp vil vinne. Det er andre søndag i advent, og vi feirer lysmesse i Atrå kyrkje denne søndagen. Ei bøn denne dagen er slik. Evige Gud, du skapte lyset og sendte din sønn til som et lys for verden. Vi ber deg. La oss ikke vandre i mørket, men få leve i lyset fra Jesus Kristus, vår Herre, som med deg og den hellige ande lever og rår, en sann Gud fra evig og til evig. Amen. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helgast. La riket ditt komme. La viljen din råde på jorda slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik vi også tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde. For riket er ditt, og makta, og æra i all evig. Amen. Ta imot velsigninga. Herren velsigne deg og vare deg. Herren late sitt andlet lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gjeve deg fred.
hand.